Da det valg igjen. Og i år så stiller jeg for Alliansen. Bjørn Inge Johansen mitt navn. Og Alliansen et forsøk på direkte demokrati. Det en forskjell fra de andre partiene. For media i dag, de prøver å legge det frem som at ja, enten så stemmer du på Erna, eller du stemmer på Jonas, eller du stemmer på Vedum. Det ikke et faktum. Du stemmer på de folkene som står på liste i ditt fylke. Det det du stemmer på. Men Alliansen, der vi litt annerledes. For det første så står navnet mitt i mange fylker. Og det fordi at vi holder på å prøve ut direkte demokrati for hele folket. Og det forskjellen på Alliansen og de andre partiene. I Alliansen så har ikke vi noe. Du må melde inn ett år, og så må du smiske med en valgkomité de kommende årene. Og så gjennom kameraderi så får du en plass på lista. Nei, Alliansen har satt en strek over det. Alliansen finner folk som aktive på Facebook, aktive på YouTube. Folk som helt klart selger seg selv frem som ombudsmenn som vil forandre baksida av den norske medaljen. Den norske medaljen har en bakside, og den baksida av medaljen trenger ombudsmenn. Den trenger verneombud, sånn som vi har når vi på arbeid. Når du på arbeid, så har du et verneombud som alltid rydder opp hvis det skal være noe uorden. Hvem skal rydde opp for deg hvis du blir dømt falskt, eller hvis politiet driver med visvasseri? Hvem skal varslerne gå til hvis de ikke har et verneombud? De kan i hvert fall ikke gå til den etaten de har lyst til å varsle om. Det har vi jo skjedd over alt i Norge i dag. Derfor så prøver Alliansen ut direkte demokrati. Og hvis jeg hadde vært der, så hadde jeg ville stemt Alliansen og Bjørn Inge Johansen i år ved det herre valget. Fordi det herre valget et skjebnevalg. Det et skjebnevalg for norsk frihet. Det et skjebnevalg for norsk frigjøring. Og det herre har vi vært gjennom før. Vi var gjennom det med Olav den Hellige. Vi var gjennom det med Kong Sverre. Vi var gjennom det med Steinvikholmen, hvis du har lest historia der. Tordenskjold. Hele tida har Norge gått gjennom en sånn kamp mot at Europa skal komme og ran våre naturressurser. Europa har alltid vært interessert i norsk fisk, norsk olje, norsk treverk. Ikke sant? Og hver gang vi har sagt ja til en sånn globalisert avtale, enten om det Napoleon eller om det EU, det spiller ingen rolle. Hver gang har det gått gærlig for enkeltindivid i Norge. Derfor så stiller Alliansen til valg i år som ditt verneombud. Vi er fri. Vi er ikke ut etter noe karriere i politikken. Vi er ikke politikere. Vi er verneombud. Og vi ønsker å ta vare på din enkeltsak, være seg barnevern, være seg domstolene, være seg politi, være seg at du er en varsler som ikke får varsla fordi systemet er korrupt i seg selv. Den plassen ønsker Alliansen å ta. Så hvis du opplever deg selv som at du lever på baksida av den norske medaljen, ta det kloke valg. Stem Alliansen for et fritt og uavhengig Norge. La oss sammen bygge en ny fremtid i trygge tradisjoner. Stem Bjørn Inge Johansen, stem Alliansen. Husk å dele.